Skal du, vil du holde spaden? Og jeg også hånda di. Hvor skal vi ta henne? Skal vi ta på hjørnet her? Så stort? Så stort, vi skal ha begge to ute. Min på siden. Da sitter du i førersettet her litt. Hæ? Det første gang du får lov å føre. Og syste. Det første gang jeg får lov å føre. Og syste siden. Det er en av de andre.